Hei alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til ESE Norge. I dag har vi vært så heldige å få med oss Alexandra Joner. Velkommen tilbake! Tusen takk! Så stas å ha deg. Det er litt rosa i året da, selv om det ikke er på håret. Ja, det er i outfiten, holdt jeg på å si. Og i hjertet, ikke minst. Ja, ikke minst. Men mange husker jo det da fra Melodi Grand Prix i 2015, da du sist deltok med låta Cinderella. Ja. Og siden den gang så har du jo drevet veldig mye på med, ja, du er jo influencer blant annet. Kan du ikke fortelle oss litt om hva du har drivet på med siden sist? Oi, oi, oi. Herregud. Alt og ingenting. Altså, det var så, jeg husker ikke så langt tilbake i tid, så jeg aner ikke helt alt jeg har gjort. Men den siste tiden i hvert fall, så har det jo vært kanskje ikke så mye sang fra min side, sånn gitt ut låter på en måte, men det har jo vært litt. Sorry, jeg bare har en veldig nidig bikkje her. Det var så koselig, men ja. Hei. Så fin. Det er jompen min. Så fin. Og så, ja, akkurat nå i det siste så har jeg drevet mye med bloggerne, har startet egen brand som heter Joner Cosmetics. Jeg har liksom prøvd å holde meg opptatt, om jeg kan si det på den måten. Det er viktig det, og i hvert fall sånn som den tiden har vært i det siste, så er det greit å ha litt å drive med. Absolutt, om det er. Og så er det jo, jeg har i hvert fall sett litt på bloggerne og hørte jo der i 20 at det var noen som mente at jeg kanskje skal gjøre Grand Prix igjen. Hintet du litt inn der, men når og hvorfor bestemte du deg for å bli med Grand Prix igjen? Nei, altså da jeg sa det da, så hadde jeg jo ingen egentlig, jeg hadde ikke noe låt klar eller noe på en måte sånt. Det var mer sånn at det hadde vært gøy, men ikke noe baktanker egentlig enn det. Og så fant vi egentlig låten Hasta La Vista, og så var det managementet mitt som bare sånn, herregud Alex, denne her passer jo perfekt til MGP, og så var jeg sånn, oh my god, for en jævlig god idé! Og så, ja, måtte vi jo sende den inn og krysse fingrene for at den måtte gikk gjennom, og at de var enige at den kanskje kunne passe, og så gikk det. Men vi var litt sent ute, og det var litt last minute, og vi bare sånn krysser fingrene for at det går, liksom, og for at de i det hele tatt har plass, da. Så det var veldig, veldig stas. Veldig glad for å se tilbake, altså. Ja, virkelig. Og så, du var jo med i 2015, og nå har jo konkurransen forandret seg siden sist gang du var med. Hva tenker du rundt ordningen med delfinaler og sånn? Nei, det er mye verre. Ja, men det er veldig forståelig. Ja, altså det jeg var med, så var det jo bare den ene store finalen. Så selv om jeg gikk videre da, så følte jeg vi var så mange som ikke gikk videre, på en måte. Så det var jo en hel gang. Og da var det sånn, herregud, dette går fint. Men nå er det bare en som går videre. Det er veldig brutalt for de tre andre. Så jeg synes det er helt forferdelig. Du visste kanskje ikke helt om det før du meldte deg på igjen, at det hadde blitt sånn annerledes? Nei, men det ante meg da, det gjorde det. Men ja, herregud. Nei, det er hardt og brutalt. Jeg angrer på at jeg ser på alle de andre delfinalene, for du får jo bare helt prestasjonsangst. Det skulle jo alle gjort det. Uff, ja, litt godt at man har en siste sjanse, da, så man får muligheten igjen hvis det ikke skulle gå første gangen. Ja. Halleluja! Halleluja! Nå var du litt inne på dette her med låta di, men kan du ikke fortelle litt mer om budskapet og hva du egentlig synger om i låta di? Ja, låta handler jo på en måte egentlig om litt den, hva skal jeg si, flørte-greia. Man flørte med en kar, han er superinteressert, du er litt sånn, åh, det er litt stas. Men så er han veldig på, så er det sånn, nei, nei, nei. Hasta la vista, brusjon, ikke kom her og kall meg seniorita. Så det er liksom litt sånn kattmus, men vi damer er de som på en måte bestemmer og sier ikke kom her. Bror. Bror. Det er deilig, jeg vil kalle deg deilig. Og nå er det jo noen uker siden da låta Hasta la vista kom ut. Hvordan har responsen vært siden lanseringen? Ja, du, den har faktisk vært fantastisk, synes jeg. Jeg synes folk er ekstremt hyggelige, får masse tilbakemeldinger. Ja, nei, det er dritstas. Skikkelig, skikkelig hyggelig, faktisk. Så bra. Godt å høre. Ja, veldig stas. Jeg er veldig glad for å se at man får litt mer tid nå enn det man gjorde før med den gamle lanseringsmåten. At man hadde, vi snakket med Kim i sted, og 5 dager, 6 dager, altså over.
Nå har man jo faktisk noen uker på seg, uansett om man ryker ut I første delfinaler, for man har den siste sjansen, så man liksom med hele sesongen uansett. Ja, det veldig sant. Sånn sett de delfinalene helt supert. Ja. Og så har jo låta de gjort det veldig bra på strømminger også. Altså, det jo en av, en av de låtene som ligger øverst på strømmetoppen. Hva tenker du om det? Nei, det synes jeg jo sykt stas da, siden jeg føler ofte I MGP så det jo en som på en måte vinner MGP. Men ofte så det jo en annen act som vinner, for eksempel radio eller Spotify eller liksom, de andre på en måte kanalene da. Så for min del så tenker jeg at herregud, hvis man I hvert fall kan vinne en av delene! Fantastisk! Så det veldig stas. Og jeg begynte jo å følge med tidlig, du var ganske ung pike I dansefeber og på Grease og sist du var med I Grand Prix og sånn, du har jo hatt mye live erfaring, ja. Føler du at det hjelper deg med å bli litt mindre nervøs foran lørdagen, eller har det liksom ingen effekt? Ingen effekt? What? Det som hver gang jeg skal gjøre sånn live-ting, så tenker jeg bare sånn, hvorfor gjør jeg det her mot meg selv? Why? Så står man jo på scenen, og så det jo dritgøy, og du får jo adrenalinkick ut av en annen verden, og går av scenen og bare sånn, det eneste du vil å stå på scenen. Ja. Men tiden før, liksom før du står der, altså, grusomt. Ja. Det høres helt forferdelig ut, så jeg skjønner ikke at dere orker, men kudos. Jo, takk. Men har du hatt noen sceneprøver enda, og eventuelt Nei. Hvordan har det gått? Nei? Ikke hatt noen sceneprøver, har første på en måte sånn tørrprøve I morgen, og så første sånn ordentlig sceneprøve med liksom fullt kostymer, og alt det på fredag. Ja. Takk for noen ting før nå, du kommer bare helt rett på torsdag. Oh yeah, vi har jo hatt på en måte bare altså dansetrening liksom, men det har jo bare vært en vanlig treningssal. Ja. Skummelt, enda skummelere. Ja, så det blir, men det som digg at vi har I hvert fall torsdag til å tråkke gjennom, vi har fredag, så vi har I hvert fall to liksom, dager på hver sånn, ok, dette funket ikke, dette funket. Og man får jo litt nerver på de prøvene også, og bare sjekke liksom, litt sånn, ok, det funket, ok, puste mer, altså litt sånn da. Så det hjelper litt. Ja. Og så denne uka her har du jo kommet med musikkvideo til låta di. Ganske fargerik og masse flair og dansemus. Sånn. Det liksom den retningen der scenenummeret ditt kommer til å gå? Hvis du kan si noe om det da. Altså, jeg har med meg dansere. Det har jeg. 100%. Shocking! Det veldig rart hvis jeg ikke hadde hatt det. Hallo? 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 Nei, den ikke til deg. Så jeg måtte spise kyllingen med meg. Ja, sulten mamma. Ja, alltid sulten. Ja, nei, jeg skal ha med meg dansere, det skal jeg ha, men det blir ikke... altså, jeg har jo nå prøvd, så jeg har liksom brukt en koreograf på musikkvideoen, og en helt annen koreograf på MGP, så jeg har liksom prøvd å skille de sånn at man ikke skal føle at man egentlig har sett det før. Ja. Så jeg har liksom prøvd å gjøre det så... liksom så forskjellig, men innen samme junior-spiriten da, som jeg måtte klare det. Hvor involvert har du vært selv I nummeret? Veldig, veldig involvert. så jeg har jo laget, det første møtet jeg lo meg når vi liksom skal ha liksom, de senere prøvemøtene, hvor jeg bare sånn, ja, da har vi 20 videoer vi skal gå gjennom nå. I alle de forskjellige videoene. Og ja, da, det har vært et styr. Ja. Vært involvert I alt, og veldig fornøyd med han koreografen min, han kjempefin. Aldri jobbet med han før, og da sånn, noen ganger ble jeg bare sånn, ah, stopp! Jeg bare, akkurat den moven er stygg, vi må gjøre om. Og han så snill, han bare, ja, men da gjør vi om. Ikke noe problem, Alex. Og nei, altså, alle veldig fine. Ja. Ja, men det godt å høre. Det hadde vært kjedelig sånn, ah, oh, vi inviterte hun tilbake igjen, ja. Nei, jeg føler at vi har bare vært sånn herregud, kjempefett, vi skal gjøre vårt beste liksom. Dette blir gøy. Det viktig å eie showet sitt selv. Ja, absolutt. Nei, vi gleder oss I hvert fall veldig mye til å se det på lørdag. Men hva ønsker du at de der hjemme skal sitte igjen med etter dine 3 minutter på scenen? Jeg ønsker at de skal sitte igjen med seriøst årets sommerfølelse og bare glede seg til vår sommer, sol, varme
paraply stash I drinken. Altså, jeg var sånn, jeg hypp på at alle skal tenke sånn, åh, Barcelona, liksom. Ja. jeg håper ikke jeg den eneste som nå ganske lei vinter, og det eneste jeg hypp på å ha på meg små kjørt I neonfarger, og ja, kose meg I sommer, og sånn hot girl summer vibes, liksom. Litt sånn. Vi trenger det I februar, føler jeg. Det viktig å bli påmynt. Jeg tror nok at veldig mange veldig enige med det. Hvem man om sommeren, jeg føler man liksom, I hvert fall jeg om vinteren, så går jeg liksom I hi. Og grunnen til hvorfor jeg gidder å sminke meg, fordi jeg nå har MGP, men utenom det, så det så vidt jeg orker å vaske håret, liksom. Så det tror jeg er alene. Man liksom, man finner seg selv. Ja, det var sånn det var for et halvt år siden. Det dit vi skal igjen. Ja, helt korrekt. Men du, Alexandra, Grand Prix-miljøet ganske svært, og det har du erfart tidligere, så både inn- og utland følger med. Har du noen hilsen til fansen som sitter og følger med på alle dere artister som skal opptrene, og spesifikt da, de som følger med og heier på deg? Altså, hilsen, jeg håper bare at de liker både det de ser og det de hører, og at, hva skal man si, alle har jo på en måte sine forventninger til de artister man heier på, så jeg håper på en måte bare at jeg innfrier forventningene, og at de får det de vil ha. Og at de da selvfølgelig har lyst til å stemme, da. Ikke sant. Det det viktigste alt I første omgang, sånn på lørdag. Om det Og så lurer vi jo på, da, om du kanskje kan synge en bitteliten snutt av låta di til oss. Herregud, jeg skal nemlig begynne å øve nå etterpå. Jeg har en hel rutine nå som jeg har laget meg. For jeg har jo vært på sangteam hos Kim, skjønner du? Ja, vi har hørt om dette her I stad. Litt sånn blåseinstrumenter, og det var liksom ikke måte på, så for oppvarming, så... Jeg bare med litt sånn krydder I halsen, jeg bare føler at det ikke kommer til å bli så vakkert. Kanskje du skal spare det til siden og ta det på lørdag? Jeg lurer liksom på når jeg har fått Zenmol og fått varmet opp, og du vet, alt det der. Ja. Ikke sant. Nei, men det kan vi gjøre, vet du. Ja. Nei, men da vil vi egentlig bare si tusen takk, Alexandra, for at du har tid til å snakke med oss Grand Prix-fans igjen. Det så gøy å ha deg tilbake, og alle de fargene du... Sprer om deg med nå I vinterstid. Vi trenger det. Det godt for oss. Det blir fargerikt. Det det eneste jeg vet. Ja, men da har du mange detaljer, vet du. Ikke alene, det blir dansere og farger. Da. Herlig. Det masse, masse lykke til på lørdag. Og stor stas å se deg igjen, og gleder oss til å se showet. Tusen takk. Masse lykke til. Ja.